Dette skal handle om opplysningstiden, med vekt på vitenskap, filosofi og fornuft. Starte med vitenskap, at Francis Bacon, han skrev om den vitenskapelige metode, ca. 1620, som selvfølgelig handler om at man må bruke eksperiment og empirisk kunnskap for å finne ut om en hypotese stemmer. Det hadde allerede blitt gjort faktisk tidligere, hvis vi trekker tilbake til noen andre kjente her, Andreas Vesalius, som var en som motbeviste den gamle romerske legen Galenos da han grunnla moderne anatomi i 1543, fant ut at Galenos i sine bøker tok feil og mye ved å faktisk begynne å skjære i lik og undersøke. William Harvey på Francis Bacon sin tid oppdaget blodomløpet i 1628, som man hadde trodd at hjertet produserte blod ferskt hele tiden eller noe sånt, men det er sirkulasjon av blod, og han mente da at kroppen fungerte jo som en maskin. Isaac Newton, han grunnla klassisk mekanikk med sin bok Principia, og de bevegelseslovene han skriver om der fra 1687, som han mener at de samme naturlovene i fysikken gjelder overalt. Og da kan vi si at det mekaniske verdensbildet, denne troen på at universet fungerer nesten som en klokke, der alt henger sammen og fungerer etter naturlover, dette verdensbildet slo igjennom. Bacon fremmet også nytteverdien av vitenskap, som kaller anvendt vitenskap, at man kan bruke vitenskapelige teorier til å lage maskiner som skal gjøre livet enklere. Her for eksempel da, selvfølgelig, dampmaskinen ble viktig i den industrielle revolusjonen, og også tidsur, som var presis nok til at det kunne bli brukt til å gjøre navigasjon på havet mye bedre. Og så må vi snakke om noen av de store filosofene, og kanskje den aller største er René Descartes og hans filosofi, som kalles rasjonalismen. Han skrev flere bøker, inkludert om metoden fra 1637 og meditasjoner fra 1641, som er en veldig liten, kort og liten bok, men fikk veldig, veldig store konsekvenser. Han mente at vi kan ha kunnskap a priori, som det heter. Det betyr før vi undersøker noe, at det finnes sannheter vi kan forstå logisk uten andre ytre sanseinntrykk. Han startet nemlig med å tvile på alt som han visste, men fant ut at han kunne jo ikke tvile på at han tvilte. Så han fant opp dette interessante uttrykket, cogito ergo sum, på latinsk som han skrev på, jeg tenker, altså er jeg. Og det betyr at han fantes var en sannhet som han kunne forstå logisk. Også hans metode dreier seg om at man skal prøve å skille sikker kunnskap fra usikker ved å dedusere fra selvinnlysende sannheter som man vet uten ytre sanseinntrykk, og så skal man dedusere fra det. Det betyr også å tenke implisitt hva det betyr og hva det innebærer. Så kommer man frem til andre sannheter som må være like sikre. Alt må ha en årsak, altså kausalitet, det er en sånn selvinnlysende sannhet, som han ville ha sagt. Det finnes også andre kjente rasjonalister, som Baruch Spinoza, en jøde fra Nederland, og Gottfried Wilhelm Leibniz, en tysker, men Descartes er jo den store da. Og så, i England, så var det ikke rasjonalismen som ble stor, men empirismen, liksom rivalen til Descartes sin filosofi, og dette er Francis Bacon som sto for, med sin vitenskapelige metode, så grunnla han empirismen, der man sier da at man får kunnskap, og sikker kunnskap, gjennom sanseinntrykkene, eller gjennom erfaring, og det er empiri, det er liksom fakta man undersøker og finner ut mer om. Og dette kan vi si er at kunnskap kommer til oss a posteriori i stedet for a priori. A priori, det er før du har undersøkt noe, a posteriori er etter.
John Locke er en kjent filosof, og han støttet empirismen med sin tabula rasa-teori, som går ut på at mennesker ikke er født med indre forestillinger i det hele tatt, så alt du vet og kan og tror, det har du fått til deg, tilført, det er tilført fra utsiden etter at du ble født. Når du ble født, så var du en tabula rasa, en blank slate, et tomt ark. David Hume, som også var empirist, han mente at sanseerfaringer, det gir oss det vi tror er kunnskap, så den er ikke 100% sikker med andre ord. Og ifølge Hume så avdekker empirisk vitenskap sannsynlige sammenhenger og foreløpige sannheter inntil vi finner ut noe nytt. Og det tenker jeg stemmer nok. Og så er det en annen filosof som er veldig stor, Immanuel Kant, og hans transcendentale idealisme. Han skrev en bok som kalles Kritikk av den rene fornuft, og det høres ut som han går i rette med rasjonalismen, da, som var liksom basert på ren fornuft, fra 1781. Så han skriver et stykke etter Descartes. Han sa at noe kan vi vite a priori, noe a posteriori, annet kan vi ikke vite. Så vi ser med en gang her at han er interessert i å prøve å koble rasjonalismen og empirismen sammen, og så ta liksom det beste fra hver. Med sinnet, sa han, så strukturerer vi virkeligheten som kommer til oss gjennom sansene, ved hjelp av forstandskategorier som kausalitet, og dette med troen på at alt må ha en årsak, det er kausalitet, at dette er en forstandskategori som gjør at vi kan forstå de sanseinntrykkene vi får, og så sette alt i system. Det er en forskjell mellom virkeligheten slik vi oppfatter den, og slik den er i seg selv, mente han. Og slik den er i seg selv, det kalte han «ding an sich», som betyr «tingen i seg selv», at den kan vi ikke egentlig vite hvordan er. Han skrev om masse forskjellige ting, han var en veldig stor filosof, og så skrev han til og med om etikk, og det kategoriske imperativ, det er hans formulering av en universell pliktetikk fra hans bok med den fancy titelen «Grunnlegging av moralens metafysikk». Jeg bare trekker dette frem som en digresjon, for det er noe som Kant er også veldig kjent for. Og så over på materie, sjel og Gud, og hvordan man så på Gud. Descartes, han fremmet en dualisme, og så bruker vi navnet hans som et adjektiv, så kaller vi det kartesiansk. Og denne dualismen, da, det betyr at det er to substanser som alt består av. Du har materie, og så har du ånd. Og hos menneskene så er det menneskets sjel er en ånd, da. Og han mente da at dyr ikke har ånd, så de fungerer nesten bare som roboter omtrent. Og så mente han at i hjernen så sitter det noe som skaper, eller er sjelens hjemsted og sånt. Monisme, i kontrast til dualisme, som tror på to substanser, monisme tror på kun én substans, og det er de andre rasjonalistene Spinoza og Leibniz. De var monister, de mente at ånd og materie egentlig er samme substans. Spinozas monisme innebar også panteisme, som han fremmet at Gud og naturen er ett. Det var litt for hard kost for synagogen i Nederland, vi vet ikke om det var Amsterdam han bodde i, som å tåle, da, så han ble kastet ut av det jødiske fellesskapet for sin panteisme. Materialisme, det er en annen måte å se ting på. Det betyr at alt bare består av materie, at ånd, sjel og slikt, det finnes ikke. Og de første ateistene, som var materialister, de dukket opp i denne perioden midt på 1700-tallet, og baron Dolbach var en slik en, som ville nok ha sagt at det er ikke noe sted i hodet ditt der du kan finne sjelen, det er bare hjernen, det er bare materie. Deisme, det er troen på en skapergud som skapte verden, men det er en tro som kommer fra fornuften, at man tenker logisk så må en gud ha skapt verden, men man vet ikke hvilken gud, så man tror, velger å ikke tro på tradisjonell religion. Med andre ord så var man da ikke kristen og mente ikke at Jesus var frelseren og slikt hvis man var deist. Men det var noen som ikke var deister da, som filosofen og vitenskapsmannen Blaise Pascal, som mente at religion er nødvendig for individet å være kristen da.
Mange av de vitenskapsmennene for øvrig, de var dypt troende kristne. Isaac Newton for eksempel, han var ikke deist, men noen av de mer politiske tenkerne, hos dem så ble deisme veldig populært. Kunnskapsinnsamling og spredning er selvfølgelig veldig viktig hvis man tror at fornuft er det som skal bringe oss fremover. The Royal Society, full titel, The Royal Society of London for Improving Natural Knowledge, grunnlagt i 1660, var liksom en sånn vitenskapsklubb for i England, og den var inspirert av Francis Bacon, fordi han hadde jo skrevet sin utopiske roman New Atlantis om hvordan folk fikk et bedre samfunn av å være interessert i naturvitenskap. Carl von Linné er en annen, en svenske, en vitenskapsmann. Han er kjent for sin taksonomi fra 1735, at han begynte å kategorisere planter og dyr etter fellestrekk og lage liksom et hierarki, og det er det taksonomi betyr, da, at man ser hvordan de er relatert. Og så ga dem latinske navn. British Museum ble grunnlagt i 1753, godt hjulpet av britenes kolonirike, der de kunne samle sammen ting og objekter som de fant rundt omkring i verden, og så bringe det til museet. Denis Diderot og Jean d'Alembert ga ut encyklopedi, altså store leksikonene som ble laget på den tiden i Frankrike, og deres hovedmål var jo for å spre kunnskap om vitenskap og teknologi. Denne ble skrevet og gitt ut mellom 1751 og 1772. Det er veldig kontroversielt selvfølgelig med et encyklopedi og med publisering av slikt, fordi Frankrike på det tidspunktet var et enevelde med sensur. Så kongen ville jo vokte strengt da, hva folk leste. Særlig 1700-tallets opplysningstid, at troen på fremskritt ble utbredt, da det var samtidig med den industrielle revolusjons begynnelse, og folk begynte å tenke at verden forandrer seg og blir bedre. Perspektiver på opplysningstidens filosofi og fornuft til slutt. Vitenskapens oppdagelser skapte et mekanisk verdensbilde, at verden fungerer etter naturlover, og da er det jo ikke plass for å tro på mirakler egentlig, men likevel så var det fortsatt vanlig at man trodde på Gud. Det er et urverkunivers som følger naturlover, men det kan ha en urmaker selvfølgelig. Filosofer vendte seg særlig til epistemologi, altså kunnskapsfilosofi, så det som vi har nevnt så langt om Descartes, Hume og Kant, om rasjonalisme, empirisme og transcendental idealisme, alt dette er innenfor epistemologi, altså hvordan vi kan ha sikker kunnskap, og det er kunnskapsfilosofi rett og slett da. Opplysningsbegrepet innebar en stor tro på ny kunnskap, rasjonalitet, det betyr fornuft da, og fremskritt. Den industrielle revolusjonen er også en følge av troen på å temme naturkreftene, som stammer for eksempel fra Francis Bacon, om anvendt vitenskap for å lage ny og brukbar teknologi. Særlig Spinoza fremmet toleranse også, og det ble en viktig verdi for opplysningstidstenkerne, de mer politiske tenkerne, og satte politisk frihet på agendaen, og så det ledde frem til revolusjonene, de politiske revolusjonene under opplysningstiden, for eksempel i Frankrike selvfølgelig. Tusen takk for at du fulgte med.